I denne videoen skal vi se hvordan vi kan bruke Panopto til å spille inn en screencast-video og senere levere den i Canvas. Vi skal bruke eksempel med oppgaven for stemmestyrt skriving og engasjerende leser, altså talsyntese. Nå er det flere muligheter å få tak i Panopto. Panopto er en videotjeneste som er stilt tilgjengelig for studenter og ansatte på Høgskolen i Østfold, som er på en måte den eneste tjenesten vi har databehandleravtale på, som vi kan garantere at persondataene dine blir tatt vare på en god måte. En måte du kan finne det på er hvis du er i et Canvas-kurs, har logget deg inn med ditt brukernavn og ditt passord, så vil du få Panopto borte til venstre, klikk på den, og så kan du trykke på Create. En annen måte å gjøre det på er, hvis du ikke har den, det er at du går på hioff.cloud.panopto.eu og så velger du, sånn som jeg her nå, trykker på Sign In. Så må du legge til brukeren din som en ny konto, eller bruken der han ligger fra før, velger brukernavnet alfakrøllhioff.no, og så må du skrive inn feide brukernavn og passord. Så uansett om du nå trykker Create her, eller om du trykker Create her, så blir det akkurat det samme. Her har du to muligheter. Vi har Panopto Capture. Da bare bruker du nettleseren, da trenger du ikke å installere noe programvare. Det kan du gjøre for eksempel på nettbrett og på Mac'er og Chromebooks og så videre. I dette eksempelet så bruker jeg dette lille tilleggsprogrammet som heter Panopto for Windows, men det er ganske likt uansett hvem av du velger. Jeg trykker nå på Panopto for Windows, og så må jeg trykke på Open Panopto. Jeg må eventuelt laste ned dette lille tilleggsprogrammet hvis jeg ikke har gjort det allerede. Jeg må nå velge hvilket webkamera jeg skal ha, hvilken mikrofon jeg skal ha, og dette kan man gjøre ved å trykke på disse drop-down-menyene. Så er vi jo interessert i dette tilfellet å gjøre opptak av det som er da main screen. Og hvis vi i tillegg trykker her Enable Screen Capture, så kan vi se en forhåndsvisning av det som skjer. Nå lønner det seg å gjøre klart den skjermen man skal gjøre opptak på. Det vil si at jeg flytter dette vinduet over på sideskjermen min, for jeg har to skjermer. Og så gjør jeg klar den skjermen som jeg skal gjøre opptak av. Men for å vise deg, så går jeg nå her, og så trykker jeg på Record. Trykker på Record, og så flytter jeg den ut, for da er jeg klar. Her skal jeg vise deg hvordan du gjør stemmestyrt skriving i Microsoft Word. Du går på skillekortet hjem, langt borte til høyre så ser du knappen dikter. Trykk på knappen dikter. Hei, jeg heter Magnus Nord, og i denne videoen skal jeg vise deg hvordan vi snakker inn en beskjed i Word. Jeg har alltid ønsket meg en sekretær, og nå har jeg endelig fått det i denne funksjonen i Microsoft Word. Det er ikke bare i Microsoft Word du finner slike tjenester, det finner du hos Google, og det finner du hos Apple, og så videre. Når du er ferdig, klikker du på dette ikonet oppe på toppen til høyre for å avslutte stemmestyrt skriving. Og i denne oppgaven så er vi fortsatt i opptak, du behøver ikke ta så mye snakking som jeg gjør mellom nå, og så skal du vise at du kan få denne teksten lest opp. Og da går du på skillekort i Les gjennom, og så trykker du inn innsetningspunktet her oppe til venstre, og så trykker du på Les høyt. Trykker på den. Hei, jeg heter Magnus Nord, og i denne videoen skal jeg vise deg hvordan vi snakker inn en beskjed i Word. Jeg har alltid ønsket meg en sekretær, og nå har jeg endelig fått det i denne funksjonen i Microsoft Word. Det er ikke bare i Microsoft Word du finner slike tjenester. Det finner du hos Google. Nå pauser jeg den, og så vil jeg bare vise deg en ting til i Panopto. Det er veldig viktig at du har haka den som heter Capture Computer Audio, for at den skal høre opptaket når den kunstige stemmen leser opp denne teksten. Da later vi som vi er ferdig med denne filmen, og nå trykker vi på stopp. Nå har jeg en mulighet til å gi denne videofila et navn. Så her står det datoen jeg har spilt den inn, og så kan jeg erstatte det med et filnavn. Jeg kaller min stemmestyrt skriving og talesyntese, og så trykker jeg på Done. Og som du ser her nå, så lastes nå denne opp til en server, og det kan ta et par minutter. Hos meg tok det cirka ett minutt,
Og så går jeg bort her på der det står share. Trykker jeg på den knappen. Da får jeg opp en mulighet for å dele dette innholdet. Og jeg kan gå hvem som kan se videoen. Her går jeg inn på change. Og så sier jeg public unlisted pleier jeg å bruke. Da kan ingen søke seg fram på filmen på Google eller noe sånt nå. Men eksterne sensorer som ikke tilhører Høgskolen I Østfold kan fremdeles se videoen. Så jeg trykker på den. Og så trykker jeg her på copy link. Og da kopierer jeg linken til filmen. Og når jeg har funnet fram til oppgaven der jeg skal levere I Canvas, så trykker jeg på start oppgave, og så velger jeg nettside URL, og her limer jeg inn internettadressen som går til filmen, og så kan jeg skrive min video for eksempel. Og så trykker jeg på lever oppgave. Nå lastes oppgaven inn I Canvas via denne lenken til videoen som du har laget I Panopto.